Hei alle sammen. I neste uke så vil Nullvisjonen ha arrangementet med fokus på trafikksikkerhet for kommunens ansatte. I tillegg så blir det sendt ut e-poster til dere hver dag med fokus på ulike temaer innenfor trafikksikkerhet. Så håper vi at dere alle får anledning til å delta på et av våre arrangementer som vi skal ha i Lyngdal eller på Konsmo. Og så håper vi også at dere kan sette av noe tid hver dag til å lese de e-postene som dere mottar. Denne temauka den arrangerer vi for at alle ansatte skal få god kunnskap om trafikksikkerhet og tenke litt på ekstra på egen og andres atferd og sikkerhet i trafikken. Vi ønsker at dere alle ansatte skal opptre som gode eksempler ute i trafikken. Og som dere vet, vi er ingen å miste, og vi trenger dere alle uskadd. Velkommen til arrangement i neste uke.